Velkommen til kontoret, sier jeg! Det er derfor du kom! Åh, det er... Herlig. Fjordi, det har jo ikke vært noe flere av. Jannicke, hyggelig at du har tatt en ære. Jeg føler meg beæret faktisk over at du kommer her. Sammen med Sunniva, de setter jeg pris på. Jeg føler at dette ble virkelig en farverig hverdag. Jeg skulle egentlig ikke gjort så mye. Nå får jeg i hvert fall ikke gjort så mye. Men det er også helt greit. Jeg skal sende en sms til deg. I love you, skal jeg si.